Ola Smedsrud, da vi I gang igjen. Sier du det? Ja, del 4 av historia om Ambrose Sulli. Ja. Jeg har gledet meg. Det både litteratur og fantastiske innsyn I en gammel tid. Riktig. Så har vi fått litt tilbakemeldinger. Vi har fått litt respons, som det heter. Ja, ja. Respons. Og det setter vi pris på. Ja. Ja, men det handlet litt om en plass som vi var inne om, Solbakken. Da tenkte du, og da tenkte jeg på plassen Solbakken bak Klokkarju. Ja. Der det ble etablert tuberkulosehjem for, ja, det var vel I 1910, tror jeg. Ja. Men det viste seg at... Der gikk vi 5 på! Ja, ja! Kan ikke du fortelle litt da? Ja, da, for Soli, det lenger nord I Heddal. Mellom Viperud og Hellemgarden. Og der bodde de. Men der brann det jo. Ja. Og da flyttet de litt lenger opp I Solbakken der borte. Ja, for det en solbakke der også. Ja, ja. Det det. Ok, takk for responsen. Ja, veldig, veldig bra. Hvor langt har vi kommet nå, Ola? Ja, nå har han jo gifta seg. Nå har han gifta seg og begynt å produsere den nye generasjonen. Ja. Så nå skal vi få et innblikk I hvordan det var å jobbe I skolen da. Ja, for han blir jo nå var han skolemeister. Ja, nå det på nynorsk nå. Ja, hvorfor det? Jo, fordi at datteren hans, hun har omsatt det. Hun var gift med en vestlending, og var den generasjonen som fikk stor interesse for landsmålet. Nettopp. Ja. Så det, var ikke, det var ikke Ambrose som skrev, han skrev på bokmål, han skrev på bokmål. Så har det kommet noen etter og endret ja. Det til nynorsk. Ja. Nettopp. Men det forringer ikke kvaliteten. Overhovedet ikke. Nei, nei, nei. Så får du brukt dine gamle kunster I nynorsk også når du leser. Takk. Ja, da skal vi helse på Ambrosatte, ja. Nå en skolemeister. Ja, hva forskjellen på lærer og skolemester? Nei, det ikke noen forskjell. Nei, litt finere navn. Men en lærer, en kunne jo få et engasjement som lærer uten å være fagutdannet. Nettopp. Men en skolemeister. Det kunne du ikke bare kalle deg uten videre. Nei. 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 Da har du papir på at du lærer. Nettopp. Ja, skal vi starte? Ja, gjør det da. Skolemeister. Den 21. desember 1872. 2-3 dager etter at jeg fikk min eksamen, ble jeg av Heddal skolestyre tilsett som lærer I Åse og Tveiten Krinsar. Til lærerposten I Tinnegren var jeg samstundes innstilt som nummer 3. Jeg byrja skolen I Åse Krins 7. januar 1873. 13. dagen var jeg I Åseroten med skoleordre og gikk over isen på Flåtølen. På Åse J. Torgrim traff jeg gamle Ola Haugrud. Han og Torbjørn pratet lenge med meg for å høre meg ut hva for kar jeg var. Det hadde vært mildvær I det seneste, og da jeg sent på mørke kvelden gikk hjem og skulle over isen, var det kommet en brei råk midt. På hølen. Jeg gikk til jeg så vattnet rann framfor beina mine. Da stanget jeg mot en lang stake som var sett opp midt I råket. Hadde ikke den staken stået der,
så hadde jeg da gjort min første og siste reise. Der var kålande djupt og stri stryk som nok snart hadde dreget seg og meg under isen. Jeg tenkte siden at livet må visst ha bruk for meg, siden ulykka vart avverga. Neste dag, 7. januar 1873, var min første skoledag. Åse skolehus var et kleint hus. Ove og kaldt var det der, og snø og regn dreiv gjennom vindauga. Der var 4 til 5 benkerekkjer bortover hele huset, så det bare var gang ved endene. De borni som satt midt på benken fikk lite tilsyn, da en vanskelig kunne komme fram til deg. I ei lita hylle langt oppå veggen sto eit sett med Jensens lesebok, eit sett testament og ein gammal bibel med navnet åt gamle klokkar Bratt. Og her er det ein liten merknad. Jaha. Gamle klokkar Bratt er læraren som katekiserer i Heddarskyrkja på Tidemanns kjente målarstykke. Okay. Og han Bratt hadde altså skrivet navnet sitt i den bibelen de hadde der på skolen. Bøkene var gamle, svarte og fillute. En gammel salmodikon liknande ei gammal grisekupe. Den sto i kråi utan streng og båge. Eit verdenskart, eit europakart og eit palestinakart hang på veggen. Men det så ut som dei var meir hata enn bruka. Så ille var dei medfarne. Læraren måtte sjølv nøre opp kvar morgon, og borni sopa gulvet. Vart det vaska ein gong i månaden, så tosse med gilt. Rommet var fullt av barn. 29 barn var det då eg byrja skolen. Det var udeila skole, så alle møtte samstundes. Fra 8 til 15 år, ja, der var barn på 16 til 17 år som ikke hadde kommet ord katekisma, og som ikke kunne regnlese. Det var stor skillnad på borni. De bedre garmannsborni var jamleg de flinkaste. Eg deila borni i parti og lot dei flinke hjelpe dei kleine. Det var staving på veggtabellar, lesing og tallskriving. Soga og landkunna fortalde eg for alle i klassa etter leseboki. Songen var òg alle med på frå det fyrste. Eg lærde dei små sångar, og det hadde de ikke høyt før. Bære salmer! Dette gav lyst, og snart hadde jeg nokre ågilde sångarar. Jeg arbeidde så jeg mest ikke sansa om dagene. I friminutta var jeg med og rann på ski. Verst var det med oppnøringen om morgon. Jeg kom sveit i det iskalle huset der borni ofte var kommet lenge før. De hadde leika og hadde leven
så føyka jamnan sto som en røyk over hele huset. Det var mange år før vi fikk oppnørar og vaskar i krinsane. Rå ved hadde vi for det meste. Veden var utlignet på garane etter matrikkel, og mange kom med klein ved. Haust og vår var det ille med de vi ikke hadde leikeplass. Bare så vidt vi kunne stå på ene siden av huset, der var søyre og leire som sto oppover leggen. Når så alle borne kom med dette inn i skolestova, der det turkast og vart det støv og dumba, så kan ein vite hva slags luft der vart. Det var verre hell på ein låve når det rensar korn. Bord og benker var belagt med støv, og om kveldane var eg stappa både i øyrur og nase og hals. Eg trur eg der fikk min fyrste knekk. Om vinteren, når det var rettleg kaldt, frøs drikkevatnet for oss midt på dagen, og eg måtte la borni få varme seg ved omnen skiftevis. Når det var kommet nysnø, var med jamleg ille stelt. Pipa var full av snø, og hele røyken kom inn. Vi måtte da på dør til pipa byrja draga. Sjølvsagt klaga eg over mykje av dette. Eg fikk det ofte bare høyre at eg var ein storleting, og for fin på det. Noko som de ikke brydde seg om. På garane vaska de eit par gonger om året. Sakte måtte det være nok med ei gong i månaden i skolehuset. Etter 7-8 år fikk vi gipsa og måla, men det var så kleint gjort av gamle Guttorm Sopanstad at det lite mona. Fra den tid fikk vi da vaske noe bedre og oftere, kanskje annan kvar lørdag. Det kom jamleg klage på skolen første året. Somme ville beint fram, bare ha meg til å lese bare i testamentet. Leseboka var ei røglebok, sa de. Og fortelja borni om gamle kongar var å kaste bort tid til fånyttes. Også disse karti. Disse karta. Hva gang kunne borni ha av å lære deg? Nasjonalsongane helt mange for ugudelege. På ein oppbyggelse i gåsøgne preika lekpredikanten om den nye skolen som lærde borni å høre om de gamle kongane og lærde dei songar og anna fanteskap imot å lese Guds ord med dei. Eg opponera og sa frå at det var galt å preika så for folk. Men da klappa han meg på skuldri og sa med umåteleg blitt åsyn og medlidande, «Stakkars unge mann, si meg, kan du synge en nasjonalsang når du skal dø?» Da tok kvinnfolket til gråten. Medhugen fikk preikaren, og eg vart ikkje høyrt på, men måtte gå frå møte som ein annan syndebukk. Denne preikaren skulle sian verta reine bispen for østlendingane.
ei sekt som for det meste helt til på Jarlsbergkanten. Tørklemenigheten. Jaha, hva Tørklemenigheten? Ja, den eksisterer vel enda. Jaha. Nede i Skjeens område. Ja, akkurat. Det, om den, ja, grunnen til det vel at alle kvinner måtte dekke sitt hode. Ja, ikke sant? Ja, pietismen. Etterskriften. Ja. Ja. Ja, og skulle det det, ja. Ja. Jeg tenkte på dette med, for skolen oppstod som et resultat av at man skulle læres opp i den rette Guds tro og sånt, ja. Men det kunne bli litt for mye av det gode, skjønner jeg da. Ja, og han var vel litt fri. Ja, ikke sant? Frilynt. Ja, men musikk var liksom ikke så veldig... Nei, men nå skal vi høre litt om det. Ja, vel, ja, ja. Jeg var lauskar og bodde ei tid i Åse skolehus. Jeg bodde i, på skolen, ja? Ja. Så da slapp å gå over Hedøla. Ja. Ja, stemmer. Der var langt fra folk og veldig stille. Og så kaupte jeg meg ei fele. Fela hang på veggen i kåtet mitt. Han hadde et eget kåt der, da. Ja. Denne fela bisna ungene fælt på. Var nysgjerrige på den fela. Og de glytte i døri. Sakte hadde de hørt at det var en syndig ting. Da tok jeg en dag fela. Stilte meg i døri og spela for deg. I fjor gjette jeg geiten i høgaste nuten og så en liten slott etter det. Dette skulle jeg ikke ha gjort. For dagen etter kom største og gjevaste mannen i krinsen, prestens medhjelpar og skolens tilsynsmann, Anon Melås. Han var alvorlig og vond å se på. Da han kom inn i skolen, så Boni og jeg stokk med det samme. Så spurte han meg hva jeg tenkte på, jeg, som kunne finne på å spille for Boni. De kom visst til å gå bort i verdens lyst og elendighet, om du som lærer drar de inn i villskapen, sa han. Han truga med å få meg avsett. Om dette gjentok seg, medan han preika for Boni og meg, så røykte han av snadda si, så røyken sto i taket. Då vart jeg harm, og sa jeg mente det var verre synd, og dertil et kleint føredømme å røyke her inne i skolestova. Tobakk gift, og skadelig for helsa, med omsyn til spela, til det å spela antageligvis, så var Luther glad i musik. Og David, han spela for Saul. Melåsen stakk pipa i lomma og for på dør. Han klaga visst nok til presten, men Glykstad, som selv var glad i musikk, han høyde jeg ikke noe fra. Senere vart Anon, Melås og jeg gode venner. Jeg var mye på Melås, og jeg var alltid velkommen der, så lenge gamle Anon levde. Ja, det går an å være, det går an å være uenig i fag, men gode venner på møtes på andre områder. Ja. Ja, kjempeartig altså. Men han hadde vel fått noe å tenke på han Mølåsen ja, også da. Ja, og kanskje ikke fikk den responsen fra prest Glykstad som han hadde hoppet på kanskje. Så. Og ungene var jo så glad i musikk. Ja.
likte å synge. Og, ja, ja. Ja, så interessant i forhold til, det var jo enkelte som var opplært i at, til og med den gangen, at tobakk kanskje ikke var det lureste og sunneste Nei. Du kunne holde på med. Så det var ikke ukjent den gangen heller, tydeligvis da, på 1870-tallet. Nei, i hvert fall så visste det skolemeisteren det. Ja. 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 Men det var dårlig med skolemateriell. Veldig ja. Dårlig. Og de hadde bare 3 kart da. Ja. Men det var jo kleint stelt da, på denne Åse-skolen. Nå vet ikke jeg, nå begynte han der i 1872. Jeg vet ikke hvor mange år den skolen hadde eksistert, men det var tydelig at de hadde ikke gjort seg mest flid i Nei. Bygging av en skole, hvis de måtte hitte, og det sto innimellom tømra ja. på det til tider, og vindua var heller ikke all verdens. Så det var nok noe som var... Også støvplaga. Ja. Kjære vene. Det var nok et fort gjort bygg som var fort gjort å sette opp. Det var HMS-en. Ja, ikke sant. Nei, det... Han skal til langt senere. Men det var altså en fast skole da. Ja, på Åse. På Åse. Mm. Men ja. Så skriver han nå videre om omgangsskolen. Ja. Men før vi drar i gang med omgangsskolen, Olav, så... Vi har jo fått flere tilbakemeldinger, flere responser på, og nå handler det om dette med Tveitan. Ja, ja. Så jeg skal ta fram Der var dette. Vi ja. Usikre. Ja, vi var det, og ja. Det er godt at vi har både Anna Haga Hovdejord og Anne Grete Martinsen, for vi har jo lagt disse episodene ut på, du vet hva, fra Heddal Nord, og her har vi fått tilbakemelding. Hallo karer, moro å høre på dykk, står det. Men jeg tror dere er på viljorden. Nei, ikke så gærlig da, men jeg tror, og er veldig diplomatisk, jeg tror dere tar litt feil, står det. Når dere sier at læreren på Åse og på Tveiten, og Tveitan i Tinnegren, den tvisten der, om det er det Tveiten eller er det Tveitan. For det er nemlig et sted som heter Tveiten oppe i Nordbygda. Ja, visst. Og da har vi jo fått neste, og det kan jo da Anne Haga, det var Anne Haga Hovdejord. Og da er ikke avstanden så lang mellom Åse og Tveiten. Ja. Ikke sant? Og Anne Grete Martinsen har også skrevet her da at dette er riktig, at Åse og Tveiten er en tidligere krets, eller krins, nord på Vestsida i Heddal. I gamle folketellinger er denne kretsen omtala. Så det finnes faktisk en plass som heter Tveiten, også oppe i Nordbygda. Ja. Og det er der. Det er der det skjer. Får høre litt da. Hvordan det ja, i Tveiten, krins, var det omgangsskole med om lag 10-15 born. Skolen ble hallen i dagleggstova, eller og på rammen. Rammen var eit ørlite kott i andre høgdi, 8-10 kvadratmeter, med skrårstein i ene kroa. Rammen var gjerne tillaga for kårfolki. De skulle trøyte sine siste dager i disse cellene. Var det ikke gamlingar, så fikk vi rammen til skolerom. På somme gårdar viser de skolen vyrnad, og de helt huset ryddet og stilt for ståk, men andre stader subba de i veg som vanlig, og gav skolen en god dag. Det hendte at mannen eller gutene på garen køyde sunn reiskap om vinteren. De kunne da komme inn med stubbsleen og drag, og til å hamre og høvle midt på gulvet i timesvis, som ikke kunne høyre manns mål. På Jamtveit
kom det inn en mann midt i skoletida. Sette seg på en krakk midt på gulvet, og til å banne og prate høyt, så det var rent uhyggelig i stova. Honom visa eg beint ut. Han gikk ikke. Men tagde da noko. Det var ellers skjemtegauken. Jon Amerika. Ja. Egentlig Jon Bure, som han hette. Han ville vel sjå korleis eg tok det, venteleg, og så kunne han ha noko å more folk med sian. Eg hugsar ei hending såg meg en gang lytt fortelje. Det hende nå så mykje rart i omgangsskolen. Vi hadde skole på en gard midt i Krinsen. Det var bare ungdom på garden. Fin stove var der, som hadde det overleg gilt og hyggelig. Men en gang gikk det noe gale. Grannegarden sto øye, altså uten folk, det bodde ingen der. Ja. Og der hadde ungdommen holde dans ei søndagsnatt. Vi byrja skolen som vanlig, men med en gang såg jeg at hele ungdomsflokkar kom til garden. Det var holke og svært glatt, og de helt hverandre i hendene og skreik og bar seg. Så det joma i åsane, som me datt på ryggen og sklei langt nedover bakkane. Og då vart det nok veldig moro. Fyre gikk ein av dei verste uroskarane med ein veldig dunk på oksla. Han var ein sprek kar, så han klara godt børa si. Eit par andre kom leiane på gamle spelemann Olav Kolsrud. Og ein bar feleskrine. Dei kom stormane alle saman, beint inn i stova. Og dunken vart sett beint på bordet mellom skulebona. Spelemannen var halvfull og trøtt. Men byrja klunka og stryka på fela, og snart gikk dansen så det fauk. De hadde att på dunken en god del, så det vart skjenk rundt og drukke i lange drag. Sjølvsagt fikk barna heimlov med det same, og eg gikk sjølv heim. Da eg kom att om kvelden, låg det enda gutar på benkene og sov. Huset var tilsvina, og det såg fælt ut. Eg gikk, eg fikk nykkelen til rammen og la meg der. Morgonen etter var huset fjelga, altså vaska og stelt. Og alt i god orden. Karane strauk til skogs, og jentene streva med sitt som vanleg, og så vart det skule att. Eg nemnde ingenting til prest eller skulekommisjon. Dei snille unge folket på garden skulle ikkje ha utrygge og vantakk av meg. Han var tolerant. Ja, var det. Men jeg skjønner det at skolen måtte liksom vike da for eksempel legdfolk da som kom og ja. Ja. Og ja, ja. Og forstyrra av festligheter og da var det bare å vente til moroa var over. Han måtte bare gi heimlov, ja. Som han skrev. Ja. Og sende ungene hjem. Ungene ja. Nå. Ja. Ja. Men Kølsrud, er det Olav Kolsrud, er det han gamle gode Kølsrud han har hørt om, ja. Kølsrud slotten og ja, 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 ja. Det er han. Ja. Ja da. Men skjente Jon, hva er det han het? Han ene
Ja, ja, Jon Amerika. Jon Amerika, ja. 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 Men var ikke noe med skjente? Ja, han var en sånn humorist. Ja, ikke sant? Og likte å reise rundt fra gal til gal med opplevelser han hadde hatt da, og så laug han litt ja, på det. Ja, men hvis han var en viking, liksom var det 1700-tallets stand-up-komiker? Ja, nettopp. Ja. Nettopp. Fikk kanskje en slant ja. Hvis han hadde... Og han hadde sikkert vært en tur i Amerika. Og, ja, ikke ja. Sant? Og kunne komme tilbake igjen med spennende historier derfra. Det var klart at det var... Jon Amerika, ja. Jon Amerika, ja. Jon Bure, ja. Men Bure, er det en plass i... Ja, så vidt jeg vet, så er det en plass... nede ved Heddøla i Nordbygda. Ja. Men et ting jeg lurte på, vi snakket om han var omgangsskolelærer i Tveiten krets, og så snakket han om at, det var omgangsskole på Jamtveit, som da er ja. Ganske langt nord. Var det samme kretsen? Da? Nei, men så er ei tid på den ene garen, og så ja. Ei tid på neste gang. Ja, ikke sant? Og da må både elever og lærer flytte på seg. Ja, men det var det jeg lurte på. De kan jo ikke da, hvis de holdt på Tveiten, eller Tveitan, så kunne jo ikke alle de ungene der gå opp til Nordbygda. For, nei, det hørtes jo... Det høres voldsomt ut. Ja, men det er mulig at... Ja, og Jamtveit er jo ikke så langt unna Åse, så jeg tenkte at det var kortere å gå... Ja. Ja. Men... Men var vi innom det, var Kråa, var det et rom i andre høyda, var det det? Ja, rammen. Rammen var det, men ja. Hva var Kråa? Nei, det var steinkrå. Ja. Kanskje, nei, jeg vet ikke. Nei. Om det kunne sette seg en om der. Ja, ikke sant, det var det ja. Jeg tenkte da, hvis det var steinparti i det rommet som vi ja. Hadde undervisning i. Så, det er min ja. Konklusjon nå. Ja, vi, så da gjør vi glade tilbakemeldinger, så det er bare, hvis vi er helt på jordet her. Respons! Ja, så bra. Ja, ja. Men bare liksom tilbake, han er jo, når han drar i gang, han er jo bare 18 år. Ja. Nå blir 18 år i 1873, og går da og... Ja, for eksempel han mot han der Anundsen Melås, da, og ja. Liksom tørre å... Nei, jeg er uenig med deg i at vi må utvide. Vi kan ikke bare snakke om katekismen, liksom. Det må... Nei, han hadde nok selvtillit også. Ja. Han hadde det, og var veldig opptatt av at han skulle i hvert fall... Gi ungene en fin og verdig holdning til livet. Ja. Og selv så skulle han heller ikke være full og galen, vet du. Nei, for han sa jo det i forrige episode, at det måtte han legge bak seg nå, ja, nå som han hadde, skulle nettopp. Være et godt forbilde for ungene. Da nytte han ikke med fest og spektakel lenger. Det er ikke noe forbilde å ha. Så han var nok i en sånn skvis mellom det ideelle ja. Og det han hadde lyst til. Ja, ikke sant? Ja. Det virker jo som han hadde litt frihet også da, siden for eksempel den disputen med denne her Melåsen ikke ja. Nådde hjemme hos presten Glukstad. Så ja, det var nok, han følte nok at det var en seier. Det var en seier. Ja, han gjorde nok det. Ja, ja, ja. Ja, det var fint. Ja, så er det litt grann til om hvordan det er i skolehuset da. Ja. Inventaret. Større inventar var det ikke til skolen. Veggtavle, kart og slikt var det ikke. Og nå snakker vi jo om omgangsskolen da. Ja. Som flytter fra gal til gal. Ja. Lese- og regnebøker og skrivebøker drassa med oss fra gal til gal. Ja. I omgangsskolen hadde jeg kost in natura. På de fleste garer fikk jeg godt stell og god mat, men somme steder kunne det også være så ymse med det.
På den tid skulle eit fattig barn også følge skolen og ha kost på garane. Og det var ikke å undras på at folk helt skolen for ei stor plage. Mm. Ja, måtte det, lage mat både det, til fattigunge og til læreren. Ja. For utan skolen hadde de og legtslemmer i krinsen. Det var de fattige og hjelpesløse, menn eller kvinnor, helst krøplingar, som såleis vart lagt på råten, altså for å råtne. Ja, ikke sant? Ja. Ja. Derav navnet legtslem. De låg. Ja. Ja. Høvde det nå så at skolemeister og fylgesvein hans kom på samme tid som legtslemet, så var det rent ille. Skolen måtte da gå forbi eller vente til legtslemet hadde vore ei tid på garen. Det var noe sårande og nedverdigande ved dette, og jeg var inderlig lei omgangsskolen. Og hjertans glad. Da fikk fast skole i januar i stan for Tveiten, som vart lagt til Yli krins. Yeah. Der Eilef T. Åse var lærer. Det var i 1874. Jeg fikk da to faste skoler med 14 viker i kvar i året. I Sauar var det et fint lite skolehus og trivelig å være om jeg ville bo der. De to første årene hadde jeg slik løn som lærer. 14 viker fast skole i Åse av Eindalar, 3 år og 12 skilling. Det blir 24 spesidaler. Kostpengar var så og så. Det tror jeg vi ikke går i detalj om. Men han tjente altså da 247 kroner på 12 viker. Ja. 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 Han sier at 247 kroner for 12 uker med jobb. Ja, han sier det. Han sier det, ok. Og så sier han videre, i 1874 steig løni til kroner 13,60 kostpengar irekna. Da jeg fikk 2 viker mer skule, vart løni kroner 380,80. Ja, det var en romslig ja. Økning det da. 140 kroner mer bortimot. Ja. Og fra 1874 fikk vi alt av heradskassa. Akkurat. Mm. Jeg gleder meg til 1876, for det er vel da man går over fra spesidaler til kroner, er ikke det? Ja, det er vel men han kanskje har jo, riktig det, han ja. Han har heldigvis med det. Da. Men skolen, ja, det er jo, jeg er jo i det gamle bondesamfunnet, så 14 uker på skole, det forholder jeg. Det er nok, vet du. Ja, ja. Du skal jo bare bli en... Ja, nei, men det var jo sånn, ja, det var jo bare odelsgutten som ble igjen. De andre måtte jo enten flytte dem til Amerika, eller så ble ja, jo dem, de yngre barna ble jo ja, liksom, ja. De blir jo husmenn, de har jo ikke noe odel, så det, nei. Nei, nei da, ikke men, før industrien kom til nei, Notodden. Nei, ja, som jeg pleier å si, da Amerika kommer til Notodden. Ja, ja, det kan du si. Ja, 1905, ja. Hadde jo hatt Tinnfoss tidligere også, men ja. Det er liksom det er da det, ja. Det, er da det smeller. Ja, ja. Men da var det skolehus både på Sauar, i Sauarkrets, opp i Yli og på Åse. Ja, ja, stemmer. Og så fortsetter den med det som vi leste om forrige gang. Nå
han etablert mm. som skolemeister. Ja. Og han forlover seg. Ja. Og gifter seg. Ja, du kan gjøre det da når du har blitt skolemester. Og, ja. Og, ja. Hvilket år vi nå? Vi ikke i 76? I 76. Ja, da han to Da gifter han seg. 22 år. Ja. Mm. Men han får vel, ja vi var inne på det sist, med unger og sånt, men han får jo flere enn det ene barnet. Å ja, han får 10. Han er produktiv. Ja. Ja. Oi, oi, oi. Den siste var vel, eller den nest siste kanskje var, dør ganske fort da, ja. Etter et år. Men ellers så ser det, så klarer ungen seg veldig bra. Ja. De gjør det. Sterke da på... Han er fornøyd med det. Sterke unge på Hellem, ja. Men du vet, veldig mange av søskene hans og familien, ja. de reiste jo til Amerika, vet du. Ja. Og han har skrivet en egen bok om det, ja. Ja vel. Den får vi komme tilbake til litt senere. Ja, vi får gjøre skrive, det. Ja, han skriver ganske levende om da han reiste over. Og hvor vondt det var å forlate kona og 9 unger. Ja, ikke sant. Men det kommer tilbake til. For da skulle hun over til Amerika til... Ja, og gjøre opp penger der borte. Og gjøre opp penger der, ja. Ja. Et halvt år. Husker du hvilket år det her var, eller? Det var 1893. Ja, det er... Døde ikke mora i 1892? Jo. Husker ikke det, så det er året etter at hun dør. Så reiste den. Ja. Og var borte der et halvt år. Nettopp. Ja, for det var det vi var innom tidligere, når han skulle bort og besøke grav. At det, ja, så han reiser ikke bare huksens og fluksens hjem igjen etter... Nei, for da hadde han fikk både billett av familien sin der borte, ja. Men også fikk han stilling, godt betalt jobb som både klokker og lærer i det norske området. Oi, det blir spennende å høre. Ja. Det, tar vi det neste gang da? Det tar vi kanskje neste gang. Ja, vi gjør det. Ok. Nå har vi vært inne på en del på skolejobben til Ambros. Så har jo du lagd noen stikkord til meg her, ting vi skal innom. Og da ser jeg her, bryllup på Åse, der fyker hun Dora Anne Tveitan, ja. Står det. Det gleder jeg meg til, kjenner jeg. Og så var det bryllup på Hølla, der Kolsrund var spillemann. Ja. Og det for det er den kjøgemesterjobben. Det er kjøgemesterjobben. Ja, bryllup på Graver, bryllup på Hellem. Og så er det noe med en agent her, sier jeg. Ja. Det her kan bli spennende. Han drev som agent, skjønner du. Og solgte litt av hvert. Ja, vi har en vei igjen faktisk etter 4 episoder, ja. Olav. Ja, har jo det. Ja, da. Så er det noen politiske bekjennelser her. Ja, det er jo interessant det også. Ja. Han var ikke noen, hva skal vi si, han påstod, demokrat. Nei, han var ikke det. Han påstod, du, her har vi et tema som er like aktuelt den dag i dag. Påstår valgfusk. Ja. Står det? Ja. Ja. Ja, vi tenker jo noen år tilbake i tid, hvor det var en annen som påstod valgfusk. Og han syntes det var gale å få, at alle skulle få stemmerett når de var myndige. Ja, det var de ikke klare for. Nei. Eller var det bare etter... Han syntes ikke dem som ikke hadde penger eller gav noe til samfunnet skulle få stemme. Nei, han var konservativ altså, også ja, på noe opp i det hele, ja. Det som, hvis vi legger skolen til side, så er han konservativ på en del andre områder da, skjønner jeg. Politisk så kan man vel si det, ja. Ja. Men han endret syn. Ja, og det er lov, det er positivt, ja. Det er flere som bør være flinkere til det. Ja. Da venter vi til neste gang. Velkommen tilbake igjen. Jeg vet ikke om det var han som sa, men jeg er en ærlig mann. Derfor så kan jeg endre syn. Ja. Neste gang. Ja.